Da skal vi lage omelett. I dag skal vi vise to forskjellige tilberedningsmetoder på omelett. Vi skal lage en omelett naturell, og vi skal lage en som er fylt med garnityr. Det man trenger for å lage en omelett, det er egg, smør, olje og garnityr. Vi har en medium pluss varm panne som vi har hatt litt olje i. Tilsetter litt smør. Så har vi tatt tre egg. Pisket opp, smakt til med litt salt og pepper. Så har vi dette i når smøret er smeltet i panna. For å få varmen her nå, ser vi når eggemassen begynner å sette seg, så tar vi en stekespade eller en slikkepott og forsiktig drar inn mot midten for at det skal sette seg til en omelett. Det som er viktig her er å bruke god nok varme til at eggemassen setter seg, men det skal ikke være for varm panne slik at det brenner seg, for vi ønsker at det skal få en fin, brun stekeskorpe, men det skal kun være det. Den skal ikke være alt for mye stekt, brent. Nå som eggene begynner å sette seg helt, og den fortsatt er litt flytende bare på toppen, da tar vi og vender eggemassen den ene halvdelen over den andre, slik at vi får en halvmåne. Dette her er da en omelett naturell, det vil si at den er ikke tilsatt noen annen ting enn salt og pepper. Som vi ser her da, så er omeletten slik. Lett brun. Akkurat sånn vi ønsker den. Serveres så enkelt som det. Den serverer vi gjerne med salat, en toast, marmelade, slike ting som det. Så over til omelett nummer to. Det er da en fylt omelett. Den skal vi tilsette litt forskjellig garnityr. I dag har vi valgt å bruke purre, sopp og gressløk. Her kan man også ha bacon, skinke, forskjellige typer ting, men dette her er ganske klassiske ingredienser i en omelett. Da sviver vi først av grønnsakene i en medium pluss varm panne. Først kun i olje, så har vi litt smør i, rett før vi skal ha i eggemassen. Dette gjør vi for at omeletten skal få en god smak fra smøret. Smør gir en sånn fin, kremaktig, nøttepreget smak, som er veldig godt til det meste egentlig, men spesielt godt til egg. Når grønnsakene har blitt passelig sortert, så heller vi over eggeblandingen. Og da er fremgangsmåten helt lik som det var på en omelett naturell, at man forsiktig rører i massen til han begynner å sette seg. Og så flipper vi den ene halvdelen over den andre. Og så lenge man lager små porsjoner, så går dette her ganske fort. Jo bredere panne du har, jo lavere eggemasse blir det. Da går det veldig fort. Nå har nesten hele eggesmeten satt seg, så nå er det helt perfekt tidspunkt at vi kan vippe den ene halvdelen over den andre. Så skal den bare forsiktig trekke seg ferdig, slik at midten ikke blir alt for flytende. Men det går veldig fort, i og med at den var nesten helt ferdig før vi flippet den. Perfekt omelett.